Hei, velkommen til en podcast fra Kilden Teater. Mitt navn Kjetil Norhus, og med meg i dag i studio så har jeg fått Endre Sandnes Hadland, som hadde tenkt å gi noen utfordringer da. Nå er det snart premiere på Kirsebærhaven av Anton Tjekhov her i Kilden, nærmere bestemt 26. februar. Og for å gjøre publikum litt kjent med hva dette her for noe, så har jeg utfordret deg, Endre, på å svare veldig raskt på noen ganske store spørsmål. Ja. Altså, du får 30 sekunder på det fra nå. Kirsebærhaven, eller Hagen, er et stykke skrevet av den russiske dramatikeren, forfatteren og legen Anton Tjekhov i 1904. Det handler om en kirsebærhage som er i ferd med å bli solgt, og alle skjebnen til de som da tilknyttet dette godset. Forfatteren selv mente det var en farse, mens hans gode venn og regissør Konstantin Stanislavski, som satte det opp første gang, mente det var en tragedie. Et halvt år senere døde Anton Tjekhov. Det var på 27 sekunder. Ja. Imponerende effektivitet, må jeg si. Videre til spørsmål 2. Anton Tjekhov, forfatteren. Ja. Ja. Alt om han på 30 sekunder. Ok. Ja, som sagt, Anton Tjekhov, født i 1860 i helt sør i Russland, nærmere Kaukasus. Han var lege, og hadde ingen andre noen ambisjoner om å bli forfatter, men var litt inspirert av tiden, og ble det likevel. Skrev mest kjent for sine dramatiske verk, hvorav Onkel Varja, Måken og Tre søstre, og nå Kirsebærhaven, er de kanskje fire mest kjente. Kjent som en av de, sammen med Ibsen og Shakespeare, kanskje den største dramatikeren i historien da, og var revolusjonert. Fantastisk. Til forestillingen her som har premiere 26. februar, så har vi hentet inn en kar, fransk regissør, ja, som heter Laurent Chetouin. Yeah. Der briljerte jeg litt med fransken min. Alt om Laurent på 30 sekunder fra nå. Ja. Laurent Chetouin er en fransk instruktør, koreograf og ingeniør, for han var først ingeniør, og så så han et Heinar Müller-stykke, ble ekstremt fascinert og bestemte seg for å studere teatervitenskap på Sorbonne, tok så regi bachelor eller master, eller i hvert fall utdannelse, i Frankfurt am Main, har instruert og koreografert forestillinger over hele Europa, i hvert fall, ekstremt anerkjent, og har første gangen han kommet til Kristiansand. Du treffer veldig godt på 30 sekunder, for der gikk alarmen. Skulle du tro du hadde øvd på dette her, Endre? Ja. Ok, spørsmål 4. Hvorfor skal publikummet vårt på Sørlandet få med seg Kirsebærhagen, og du har 30 sekunder på å overvise dem fra nå? Kirsebærhaven er jo et av de verkene i teaterhistorien som har hatt mest betydning. Det er de mest spilte stykkene noensinne. Det er en Stanislavski gråt når han leste det første gang, så bra synes han det var. Og det var Tjekhovs siste verk. Det er en fantastisk fortelling om 12 menneskers skjebne og manglende evne til å forandre sin egen situasjon, egentlig. Du har de 30 sekunder dine enda, du. Der gikk alarmen. Siste spørsmål skal handle litt om altså et ganske stort skuespiller, en gjeng med skuespillere, det er 12 skuespillere som skal på scenen. Kan du fortelle om de fra nå, 30 sekunder fra nå? På scenen i Kirsebærhaven er det 12 skuespillere, hvorav alle har en stor betydning i forestillingen. Det er mange av vårt faste ensemble som er med. I tillegg så har vi noen veldig spennende gjester, blant annet Petronella Barker, som spiller hovedrollen Ljubov, og vår egen teatersjef Valborg Frøysnes, som spiller hennes fosterdatter Varja. Andre gjester det er Håkon Mo og Gjert Werring, som kommer tilbake, Dagfinn Tuturen, pluss Lars-Emil Nilsen, som har kommet tilbake, og vårt eget ensemble. Åh, perfekt! Da håper vi å se folk fra 26. februar og videre i en måneds tid. Ja, det blir verdt sin besøkelsestid. Veldig bra. Takk for nå, Endre. Takk for nå.